Et eksperiment har gått galt. Når han nå leter etter en kur, oppdager han krefter han ikke selv kan kontrollere. Den utrolige Hulken på DVD og VHS. Racing through the deepest jungle, the hero of all heroes is on his way. Not to rescue a maiden in distress, not to save his animal kingdom, not to rid the entire world of evildoers. This time, he's on his way to something even bigger. His sequel. George of the Jungle 2. An all-new movie. Only on Disney DVD and video. Watch out for that tree. Get back in the swing. Hva skal vi ete? Har et forslag vi kan bli metta, Pumba. Vet du hva, Timon? Den sangen går rett i hjertet på meg. Helt enig, Pumba. Men nå holder det. Timon, hva er det du gjør? Jeg spoler frem til det stedet der vi kommer inn. Du kan da ikke forandre rekkefølgen. Og kontrær, min svenske venn. Jeg har fjernkontrollen. Men da kommer jo alt til å bli bare tull. Vi må tilbake til begynnelsen av filmen. Vi er ikke med i begynnelsen av filmen. Jo, det var vi. Hele tiden. Ja, men de vet ikke det. Hva om vi fortalte vår historie? Hei, jeg fikk en idé. Hva om vi forteller vår historie? Det synes jeg er kjempeflott. En liten backstage-tur. Ta det med bak scenen. Med en avslørende og intim titt på historien inni historien. For det de ikke vet er hvordan vi kunne være der enda de ikke visste at vi var der, ikke sant? Kunne ikke sagt det med dere selv. Så det betyr vel at vi går tilbake til begynnelsen, det? Å nei, Pumba. Nei. Vi skal langt tilbake til før begynnelsen. Kommer på kino. Verden er full av magi. Vinter blir til vår. Små ting blir store. En ting blir alltid til noe annet. Hvordan går det, bjørn? Jeg er ingen bjørn. Jeg hater bjørner. Nei, det er klart. Du er en svær bever. Er det sant, eller? Jeg er menneske. Menneskerøling. Forkjøla, eller? Jeg ble bare forvandlet til en bjørn. Magisk. Agar. Det synes jeg om. Walt Disney Pictures presenterer en ny helaftens tegnefilm. Min bror Bjørnen. Du, prøv å ikke skremme bort fisken, kamerat. Ja! Yeah! Jeg heter Koda. Prøv å si det. Koda. Tell everybody I'm on my way. New friends and new places to see. Nei, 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 nei. Tell everybody I'm on my way. And I'm loving every step I take. Ikke for å skryte akkurat, men jeg har teken. Hvis det blir krangel, blir jeg gæren. Det er en rasende ball av brun pels. Sier du det? Du, hold det der kosebjørnstyret unna meg. Se gjennom en annens øyne. Føl i en annens hjerte. Og oppdag meningen med brorskap. Har alltid ønsket meg en bror. Min bror Bjørnen fra Walt Disney Pictures.
ikke elger vi heller. Vi ekorn, vi liksom. Ja, og nå det han som ekorn, da. Jeg nærmest ei reinhekla gaupetispe. Se på de hogtrena. Kommer på kino i februar 2004. Ulikt alt du har sett før, skapt av Makuta og brakt til liv av Krata. På vakt, ekstremt kraftfulle, besluttsomme. På jakt etter en hemmelighet. Bionicle slipper aksjene løs. Kjære venner, la meg atter fortelle vår legende om Bionicle. En gang, før tidenes begynnelse, steg den store ånd ned fra himmelen og brakte med seg oss, vi som kalles matorere, til dette paradiset. Vi var splittet og uten mål og retning, så den store ånd utstyrte oss med de tre dyder, enhet, pliktfølelse og skjebne. Vi tok imot disse gavene i takknemlighet og kalte øya vårt hjem i havet Matanui etter den store ånd selv. Men vår glede skulle ikke vare. For Matanuis bror, Makuta, ble sjalu for disse gavene og forrådte ham ved å kaste trolldom over Matanui, som falt i dyp dvale. Makuta kunne nå slippe løs sine skygger. Og sannelig, det gjorde han. Stein i hodet enn en pomotorer. Takua! Takua.